denne filmen skal dere få en innføring i hva en energiredusert kost innebærer, og hvilke tiltak som må gjøres for å oppnå en kontrollert og stabil vektnedgang. De som skal ned i vekt må ha en energiredusert kost. Hovedprinsippet for vektreduksjon, det er å innta mindre mat enn det du forbruker. For varig vektnedgang anbefales at vektreduksjonen skjer gradvis og kontrollert, at maten følger prinsippene i nøkkelrådskosten, slik at man ikke ender opp med mangeltilstander og feilernæring. Økt fysisk aktivitet sammen med redusert matinntak vil øke vektnedgangen. Det anbefales et vekttap på 0,5 til 1 kilo i uken. For de fleste av oss tilsvarer dette en energireduksjon på 500 kalorier daglig. Prinsippet for å oppnå vektreduksjon, for deretter å stabilisere vekten, er godt balanserte måltider jevnt fordelt utover dagen for å sikre et jevnt blodsukker. I 1 gram fett er det dobbelt så mye kalorier som i 1 gram karbohydrat og 1 gram protein. Det er av den grunn viktig å redusere fettet i kosten for å gå ned i vekt. Men det er spesielt det mettede fettet som skal begrenses. Flerumettet fett og omega-3 fettsyrer er det viktig å opprettholde inntaket av når man spiser energiredusert kost. Derfor skal personer som skal ned i vekt ikke ha fettredusert, men energiredusert kost. Når vi skal lage et energiredusert måltid, må vi gjøre om på menyen og gjøre bevisste matvarevalg, som for eksempel velge kjøtt med minst mulig innhold av mettet fett, jeg tar i bruk magre meieriprodukter, og der det er mulig, bruker jeg olje i stedet for smør. Jeg tar bevisste valg i forhold til type, mengde og tilberedning av poteter og grønnsaker. Jeg velger råvarer med mye fiber og protein, fordi dette gir lengre metthetsfølelse og jevnere blodsukkerstigning. I dag står det røkte kjøttpølser, brun saus, kokte poteter og kålrotstappe på menyen. Til dessert er det fruktcocktail. For denne type kost er det spesielt viktig å lese varedeklarasjonen nøye. Ved valg av kjøtt må jeg se på fettandelen i kjøttet. De røkte kjøttpølsene inneholder mest mettet fett. Derfor velger jeg de magre kjøttpølsene. Når man tilbereder kjøtt og fisk til personer med denne kosten, må man være bevisst på å ikke bruke unødvendig med smør og olje. Man bør steke eller bake i ovnen, eller bruke en panne hvor tilførsel av smør og olje ikke er nødvendig. Opprinnelig er det brun saus til denne retten, men jeg velger å bytte det ut med en skysaus som er magrere. Jeg bytter da ut smør og kremfløte, som er i den brune sausen, og bruker da vann, krafter og krydder. Det neste som skal lages er kålrotstappe. Her kutter vi rett og slett ut meierismøret og bytter kremfløte og helmelk med lettmelk. I stedet for kålrotstappe kunne man laget en råkostsalat som inneholder enda færre kalorier. Men siden mange av brukerne har dårlig tannstatus, velger vi å lage en energiredusert kålrotstappe. Til energiredusert kosthold velger vi å servere diabetesdesserter. Dette fordi det tilsatte sukkeret er erstattet med kunstig søtningsmiddel som ikke gir kalorier. Frukt og bær bør få være en naturlig del av kostholdet, fordi det inneholder andre næringsstoffer som kroppen trenger. Vi serverer her en hermetisk lavkalori fruktcocktail i stedet for den vanlige fruktcocktailen. I den er det mindre sukker, og ved å unngå å gi de laken som cocktailen ligger i, blir det minst mulige kalorier. Det er viktig å opprettholde inntaket av flermettet fett. Det betyr at minst ett av fiskemåltidene i løpet av uken består av fet fisk som makrell, laks eller ørret. Selv om brukeren har som mål å gå ned i vekt, er det viktig at de blir mette. De bør derfor ha muligheten til å forsyne seg av mer grønnsaker og poteter, og dette er sunne og fiberrike matalternativer som gir lite energi.